Nein, wir machen das nicht. Aber leider müssen wir dann lauter die Lieder machen, aber das ist gut. Das ist alle, auf dem Holz. Jeg skal trene litt agility, jeg har trent litt lydighet, så jeg får meg lun, og litt lun. Så er det noe hyggstikk for meg. For meg, ja. Der kommer han. Da kommer han bare bort av Kristian. Du bare holder enden av båndet der, så skal jeg gå over henne. Så han kan bare rope henne med. Ja, kan du bare komme på henne. Jeg ikke stå i veien. Jeg må se av. Den er så lang og lang. Ja. At hun ser stutt tjukk ut. Hun er pen uansett. Jeg har ikke tenkt å løpe enda, da. Bør ikke se før hun roper figurant. Nei, men jeg tenker så slipper jeg å tenke på alle disse greiene ut i skolen. Det var litt mindre hjelp enn jeg trodde.
steg fram. Du kan egentlig bare avslutte. Vi kan bare avslutte. Det var litt i tvil jeg nå, så nå var det fortsatt. Det er litt sånn å av på 15.